Nå inviterer jeg deg til en 4 dagers kurshelg. Vi skal utforske hva den feminine kraften er, og hva det er som gjør at den maskuline kraften har blitt den dominerende i de aller, aller, aller fleste menneskers liv. Og ikke minst selvfølgelig, hva du kan gjøre for å bringe den mer inn i ditt eget liv igjen, slik at du kommer til en indre balanse av både å være og gjøre. Totalen er gull. Klikk deg inn og les mer om hva disse 4 dagene innebærer. Og så gleder jeg meg til å se deg som kjenner deg tiltrukket til dette. Du kommer til å reise hjem med masse nytt av oppdagelser om deg selv og innspill til nye steg videre på din vei.